want to thank you as a church here in Spiren and those in the conference who participated in inviting our family to come this year. Jeg vil takke dere i Spiren og dere andre deltakere på stevnet for muligheten til å være her med familien. It was even a better experience than I was expecting. Det var til og med bedre enn jeg hadde forventet. The fellowship that we received and the encouragement that we received from you Samfunnet som vi har opplevd og oppmuntringen som vi har mottatt is going to be an eternal bond of love in our hearts. Det kommer til å være et evig kjærlighetsbånd i våre hjerter. So thank you very much for participating in making this happen, that I could bring the family. Så tusen takk for at dere deltok i dette, at jeg kunne komme med familien. I was very challenged with what you spoke on, Tomud, in receiving help from the brothers. Jeg ble veldig utfordret i det du talte om, Tormod, i det også motta hjelp. Some years ago, the Lord gave me a conviction out of Acts chapter 20. For noen år siden så ga Gud meg en overbevisning i Apostelens gjerninger 20, where Paul told the Ephesian elders that his own hands had provided for himself and for those who labored with him. Hvor det står at Paulus sier at hans egne hender hadde gjort at han forsørget seg selv og også dem som jobbet sammen med ham. And so as I began to travel to minister the word, I felt like I should go always at no cost and no financial burden at all. Så når jeg reiste rundt, så tenkte jeg at jeg ikke skulle motta noe, ikke engang reisedekning fra de som jeg besøkte. And so quite frankly, I was a bit conflicted to receive any kind of financial support from you as I came with my family. Så jeg hadde vanskeligheter med å ta imot økonomisk hjelp fra dere når jeg kom med familien min. But when you spoke that word, the Lord said, Phil, you must be able to receive. Men når du talte, så forstod jeg at Phil, du må lære deg å ta imot. So thank you for that word. Så takk for det ordet. In John chapter 14, I Johannes 14, the Lord brought these words to my heart again in a fresh way this morning. Herren ga meg disse ordene igjen på en ny måte i dag morges. Verse 1. Vers 1. Let not your heart be troubled. La ikke hjertet bli grepet av angst. Believe in God, believe also in me. Tro på Gud og tro på meg. Have you ever found a difference in your heart that you can believe in God, but the work that Jesus is doing in your heart right now, there's a conflict? Har du noen gang opplevd at ja, du tror på Gud, men det i konflikt med det som Gud gjør i hjertet ditt akkurat nå? So overall, you believe there is a God, you believe that he is alive. Du tror på det fakta at det finnes en Gud og at han lever. And you're serving him. Og du tjener ham. But the experience that you're experiencing today, you're struggling with believing that it's Jesus doing his work in your heart through this. Men akkurat det som du nå oppi, det har du problemer med å tro at det Jesus som styrer. This is where the disciples found themselves right here. Og det var akkurat her denne situasjonen disiplene var i. They believed in God, they believed Jesus came from God. De trodde på Gud, og de trodde at Jesus kom fra Gud. But in John chapter 13, they were sitting in the upper room having the last dinner with Jesus. Men i Johannes 13 var de på den øvre sal og hadde det siste måltidet med Jesus. This is the context in which Jesus spoke these words to them. Dette sammenhengen hvor Jesus sier dette til dem. Jesus was telling them, tonight I will suffer and tomorrow I will die. Jesus sier, i dag vil jeg lide, og i morgen skal jeg dø. The 3 years of their wonderful experience of following Jesus was coming to an end. Disse 3 herlige årene hvor de hadde fulgt Jesus var snart ved å ta slutt. And I think there was a lot of fear in their hearts. Og det var sikkert mye frykt i hjertene deres. I'm going to look for a verse, so I'll just take a minute. I'm going to look for a verse that just came to my mind. Vi skal se på et vers i Lukas som jeg ble minnet om.
In Mark chapter 10, verse 32, I Markus 10, vers 2. Mark records a bit of reveals the heart of the disciples in this experience. Og her blir noe av tanken til disiplene avslørt. And they were on the road going up to Jerusalem, verse 32 of Mark chapter 10. Sorry. Mark chapter 10, 10, verse 32. 32. Yeah, sorry. Markus 10, 32. De var nå på vei opp til Jerusalem, And Jesus was walking on ahead of them. og Jesus gikk foran dem. And they were amazed, and those who followed were fearful. Disiplene var oppskaket, og de som fulgte med, var redde. And again he took the 12 aside and began to tell them what was going to happen to him. Da tok han på ny de 12 til side og begynte å tale om det som skulle hende ham. As you and I walk with Jesus at times, as Jesus goes before us, Når du og jeg vandrer med Jesus, og han går foran oss, and we sense he's leading us into an experience that looks very uncertain and very different than we've ever experienced up to this day. og når vi føler at han er på vei til å lede oss inn i noe som vi aldri før har opplevd, og som virker veldig usikkert, And we can't believe this is happening to us. og vi kan ikke tro at det er mulig at dette skjer med oss, That's the word. They were amazed. They just couldn't believe this was happening to them. og det var akkurat slik disiplene hadde. De kunne ikke tro at dette ville skje. And it filled their hearts with fear. Og det fylte deres hjerte med frykt. This is the context in which Jesus spoke these words. Do not let your heart be troubled. Dette er sammenhengen der Jesus sa, la ikke hjertet bli grepet av angst. You believe in God. You believe I came from God. Tro på Gud, du tror på Gud, og dere tror på meg, Then trust me. men stol på meg. As parents, we need to say these things sometimes to our children, right? Som foreldre må vi si dette noen ganger til våre barn. About a year ago, I was teaching our son Lucas how to ride a bike. For et år siden så skulle jeg lære Lukas å sykle. Up to this point, he was riding a bike on training wheels, you know, those little side wheels that balance his bike. Frem til da hadde han brukt støttehjul. And he wanted to ride the bike without the training wheels. Og han ønsket å sykle uten støttehjul. But he was fearful that he would fall. Men han var redd for at han skulle falle. And so I promised him that I would teach him how to ride his bike. Så jeg lovte ham at jeg skulle lære ham å sykle uten støttehjul. And I began to think, how am I going to do this? Og jeg tenkte, hvordan skal jeg gjøre dette? And as I was praying about, Lord, give me wisdom. How shall I teach him how to ride his bike? Og mens jeg ba om dette og lurte på hvordan jeg skulle gjøre det, The Lord gave me a little revelation. så ga Herren meg en liten åpenbaring. And so I took a week. It was, interestingly, the week of Easter and resurrection. Så jeg tok en uke, og valgte en uke, og det var påskeuka. Which really embedded it into his memory. It was that week that I remembered, he says now, that I began to ride my bike. Så nå husker han at det var i oppstandelsesuken at han lærte å sykle. It was fitting because he was resurrecting from the training wheels to riding it on his own. Og det passet, for han gikk fra støttehjul til å kunne sykle selv. So the Lord told me, well, you must do this with him. Og Herren sa, du må gjøre dette sammen med ham. And so I took the training wheels off his bicycle, Så jeg tok av and støttehjulene. I decided I'm going to go ahead and teach him how to get onto this pedal up first so that he gets a start. Og jeg lærte han hvordan han skulle begynne med trøya på toppen og få en god start. And then I'm going to put my hand underneath his seat so that he feels my hand. Og jeg skulle legge hånda under setet hans I'm going to run alongside with him. og løpe på siden hans. And I did this every day for a whole week. Og jeg gjorde dette hver dag i en hel uke. And I noticed that he was beginning to get his balance quite well. Og jeg oppdaget at han begynte å få balansen. And so the last few days, Og de siste dagene, before he knew that the week was coming to a close and he would have to ride on his own, og snart var uka omme, og han visste at da måtte han sykle alene. I began to just put my hand against, just so he felt it on his seat, but I actually wasn't holding the bike.
Da begynte jeg å skifte på grepet, slik at han kjente at jeg hadde hånda der, men jeg støttet ham ikke. But it felt the same to him. Men for ham føltes det samme. So he thought I was holding the bike. Så han trodde at jeg fortsatt holdt sykkelen. And then the Sunday afternoon, when we came home from church, Og på søndag ettermiddag, etter at vi kom tilbake fra møtet, I told him, okay, now you get to ride on your own. I'll just run beside you. så sa jeg, nå kan du sykle selv, jeg skal bare løpe ved siden av deg. And he said, no, I can't do that, Dad. I'm going to fall. Og han sa, nei, jeg kan ikke det, pappa, jeg kommer til å falle. So I gave him this little secret. I actually wasn't holding you for the last 2 days. Så sa jeg til han at de siste 2 dagene har jeg egentlig ikke holdt deg. And he looked at me and says, really, Dad? Så så han på meg, er det sant? I said, for real? Ja. Okay, I'll try. Ok, da skal jeg prøve. I was saying to him exactly what Jesus was telling the disciples here. Ja, det jeg prøvde å kommunisere var akkurat det samme som Jesus sa til disiplene. I have been your teacher and your Lord and your guide, your shepherd. I've been everything to you for the last 3 years. Jeg har vært din lærer, deres herre, deres hyrde, gjennom alle disse, jeg har vært alt mulig for dere de siste 3 årene. And now I'm going to go away to my Father. Og nå skal jeg gå bort til far. But you'll be okay. Men det skal gå bra. Because I will not leave you as orphans. Look at verse 18 of chapter 14 of John. For se på vers 18. Jeg skal ikke la dere bli igjen som foreldreløse barn. And in verse 16, I will send a helper to you. Og i vers 16, jeg vil be min far, og han skal gi dere en annen talsmann, en hjelper. What Jesus was saying is, all the teachings I've given to you will come back to your mind. You've now been trained. Og det Jesus sier, det er at alt det jeg har lært dere, det skal dere bli minnet om. These are the very words that Jesus speaks to you and I in many times in our lives. Det er de ordene som Jesus taler til deg og meg så mange ganger gjennom livet. Jesus sometimes leads us into an experience for a while. Jesus leder oss noen ganger gjennom perioder med prøver. And we become comfortable in that experience. Men også etter en tid så venner vi oss til det. Just like the disciples did for 3 years, they became comfortable in their experience with Jesus. Akkurat som disiplene fant sin komfort og trygghet i det å være sammen med Jesus i en periode på 3 år. And then the Lord begins to walk towards Jerusalem. Men så begynner Herren å vandre mot Jerusalem. And he begins to tell us, I'm going to be crucified. Og han sier, jeg kommer til å bli korsfestet. There's a big change coming. Det kommer en stor forandring. Life as you knew it now will end. Livet som du kjente det vil aldri komme tilbake. But don't let your heart be troubled. Men ikke la hjertet bli grepet av angst. Trust me. Stol på meg. If Lucas wouldn't have trusted my words, he wouldn't be riding his bike today yet. Hvis Lukas ikke hadde stolt på mitt ord, ville han fortsatt ikke ha syklet rundt. Because his temperament is not an aggressive temperament that just rides and tries until he fails. He doesn't do life that way. For han er ikke en type som bare kjører på helt til han får det til. He needs someone to take his hand and lead him. Han trenger noen som kan ta hånden hans og lede ham. That's how we are as children of God. Slik er vi som Guds barn. And sometimes Jesus is saying, let go of my hand and trust my words. Og noen ganger så sier Jesus, slipp hånda mi, men stol på det jeg forteller deg. I will guide you from now on with my words, not only my hands. Fra nå av vil jeg lede deg med mine ord, ikke bare mine hender. In John chapter 15, I Johannes 15, Jesus gives us a different picture of this experience, but it's the same experience. så gir Jesus et annet bilde på denne samme opplevelsen. Verse 1, I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Jeg er det sanne vintre, og min far er vinbonden. Every branch in me that does not bear fruit, he takes it away. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. I was explaining this to our boys some time ago at the breakfast table. Jeg forklarte dette til guttene våre ved frokostbordet nylig. And to help them understand it, in Colorado, we have what we call sagebrush. They're like these bushes that grow in the desert, in dry land. Og for å forklare det, så
minnet jeg dem på noen spesielle busker som vokser i Colorado. And typically in the summer, they grow up, and then in the wintertime, they die. Og de vokser om sommeren, men dør om vinteren. And oftentimes in the winter, through the winter, we get some strong gusts of wind with the snow and the storms. Og noen ganger så får vi vind som fører med seg mye støv. And it breaks these off because they become very dry and brittle. Og vinden får selve planten til å disintegrere og bli til støv. And because the land is very flat, og det veldig flat mark. there are not many rolling hills there where we are in Colorado. We have the mountains on this side, but then the land is flat. Vi har fjellene i vest, men ellers så det flat prerie. These sagebrushes, dry sagebrushes, break off and they begin to get driven in the wind and they tumble across the land. Så det ikke bare det at plantene går ikke i oppløsning, men de løsner og blir ført med vinden. Hele busker blir ført med vinden bortover marken. We call them tumbleweeds. Så vi kaller dem busker som blåser. And many times the farmers and ranchers, these things will, as they're driven across the land, they'll get caught up in their fences. Og til slutt så blir de ofte disse buskene stanset av gjerder. And so the farmers and ranchers go along their fence and they gather them up and they pile them up and they burn them. Så bøndene må gå rundt og samle opp disse buskene og annet, og så brenne det i svære bål. And so I was explaining to the boys that we can either be a tumbleweed or we can be a fruit tree. Og jeg sa til dem at enten så kan vi være en slik vindbusk, eller så kan vi være et frukttre. Tumbleweeds don't bear any fruit. Disse buskene, de bærer ingen frukt. But a fruit tree that bears fruit Men et frukttre doesn't die like the tumbleweed. dør ikke slik som disse ugressbuskene. And because its roots go down, the wind doesn't break it off and destroy it. Og fordi frukttreet har Take it away. røtter som går dypt i bakken, så får ikke vinden tak i det. But a fruit tree is like one of those trees and flowers that we plant that brings forth fruit for us. Men et frukttre noe som vi planter, og som bærer frukt. So it helped them understand this parable. Så det hjalp dem til å forstå dette. Now I want you to remember, Jesus is still speaking at the Last Supper. Husk at Jesus fortsatt taler under det siste måltidet. He's speaking these words into their fearful, amazed hearts. Han taler dette inn i deres engstede hjerter. And they're thinking, what's going to happen to us tonight? Og de spør, hva kommer til å skje i dag? And Jesus had told them, you're all going to run for your lives. You're all going to desert me. Og Jesus fortalte dem at dere kommer alle til å forlate meg. And they were determined, no, we're not. Peter said no, and so all the others said, no, we will not do that. Men de var bestemt på at nei, det skal vi ikke gjøre, særlig Peter. So there was a determination and yet a lot of fear. Så de hadde vilje, men likevel mye frykt. Have you ever been there? Kjenner du det igjen? Fearful of the experience, but determined to be with Jesus. Redd og fryktsom, men du har bestemt deg for å være med Jesus. And then Jesus said some amazing words. Og så sier Jesus noen fantastiske ord. He said, every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. And every branch that bears fruit, he prunes it that it may bear more fruit. Og hver grein som bærer frukt, renser han, så den skal bære mer. This is an artificial flower. I think, or is it real? This is artificial. This is real. Ah, wow. Okay, good. You know, I don't know about this flower, but Katie has had flowers. Some people say her house is like a greenhouse. Katie har masse planter. And I've noticed that in the springtime, especially in March, it can become warm and then get very cold again. Even in April or May, it can become cold. Så på våren så skifter det mellom vårlig, nesten sommervær og kulde. And so sometimes in March, the flowers begin to bud and come out. Så noen ganger så springer blomsten ut allerede i mars.
And Katie will take a little prune shears and she'll clip off the flowers. Og Katie klipper av noen av skuddene. And first I thought she was destroying the plant. Og først så tenkte jeg at hun ødelegger jo planten. And she said, no, I'm taking off these flowers so that the plant itself receives the life. Nei, sier hun, jeg kutter av skuddene for at livet skal bli bevart i selve planten. And the energy goes down into the roots and the flower becomes thick and full. Og at livskraften i treet skal gå tilbake, være i røttene, slik at den kan vokse seg sterkere. And then later, the beautiful flowers come out. Og bare senere vil da de flotte blomstene komme ut. But the plant is much stronger. Men planten er mye sterkere. This is what Jesus was trying to tell the disciples. Det var dette Jesus prøvde å lære disiplene. My physical experience you've had with me right now, my Father's going to cut it off. Den fysiske opplevelsen som dere har hatt med meg frem til nå, det vil far klippe vekk. So that your roots of faith in me become stronger. Slik at troens røtter i meg blir sterkere. How does the absence of the very presence of Jesus make my faith stronger? Hvordan kan det at Jesus i en kropp blir borte, gjøre min tro sterkere? This seems crazy, right? Det høres helt ulogisk. Surely it's much better that Jesus stays right here with us forever. Det måtte jo være mye bedre hvis Jesus var med oss i kroppen for alltid. And he builds his kingdom in Israel. Og at han kan bygge sitt kongedømme i Israel. This is what they were really thinking. Det var det de tenkte. But Jesus said, no, it's better that I go away from you. Men Jesus sa at det er bedre for dere at jeg går bort. So that where I am, you can come also. Slik at hvor jeg er, der kan også dere komme. You see, faith is not faith if you see it. Tro er ikke tro hvis du ser det. But faith is that which you cannot see. Men tro er det som du ikke kan se. And yet believe. Men likevel stole på. That's what Hebrews 11 teaches us. Det er det som Hebreerne 11 lærer oss. And that's also what 1 Peter 1, Peter was telling the Christians there. Og det er det vi også leser i Peters brev. Yet now you do not see him. Men nå ser dere ham ikke ennå. Yet believing. Men dere tror in him. I ham. Your joy is filled up and it becomes unexpressible and full of his glory, full of his life. Deres glede bygger seg opp, og den blir full av hans ærlighet, fullt av hans liv. So the Lord Jesus takes each one of his children through this very same experience today yet. Så også i dag så tar Jesus hver av sine barn gjennom denne samme opplevelsen. You and I have never gotten to physically walk with the physical body of Jesus like they did. Du og jeg har aldri opplevd å gå sammen med Jesus da han var på jorden. But I have seen in my Christian life that Jesus gives his life to me many times in a very physical world. Men jeg har opplevd mange ganger at Jesus gir sitt liv til meg i en veldig fysisk verden. And I experienced Jesus for a long length of time at times in a very physical way. Og jeg opplever Jesus mange ganger på en veldig fysisk måte. Maybe it's a church, maybe it's your home. Kanskje det er i et hjem eller en menighet som har Jesus atmosfære. And then the Lord Jesus begins to prepare a heart that there's a change coming. Men så begynner Jesus å forberede våre hjerter på at det kommer noe nytt. That he's going to begin to prune At han vil begynne å kutte bort some things from our life. Noe fra våre liv. Not his spirit, he's not going to let us alone. Han skal ikke forlate oss. But that comfort zone which we began to enjoy and settle into with Jesus. Men denne komfortzonen som vi begynte å bli mer og mer lukket inn i med Jesus, he's going to take away from us. den skal han ta bort. And then he speaks these words, don't be troubled. Og så sier han, ikke la hjertet bli grepet av angst. You believe there is a God? Du tror det er en Gud. You believe I came from him and gave you this experience? Du tror at jeg kom fra ham og ga deg denne opplevelsen. Now trust me. Nå, stol på meg.
by listening to my words. ved å lytte til mitt ord. And my Father is pruning your life. Og min far, han renser ditt liv. Not because you did something wrong or were evil. Ikke fordi du gjorde noe galt eller var ond. You were bearing fruit. There were flowers coming from your flower. Du bar frukt. Det kom blomster. And they looked beautiful. Og de så vakre ut. It was a beautiful experience the disciples had with Jesus up for these 3 years. Det var en vakker opplevelse disiplene hadde med Jesus i de 3 årene. But he that bears fruit, my Father will prune. Men den som bærer frukt, vil min far rense. Not maybe, Ikke kanskje. will. Han vil gjøre det. This will happen in all of our lives. Dette vil skje i våre alles liv. For one reason. Av en grunn. He wants us to bear more fruit Han ønsker at vi skal bære mer frukt. and become stronger in faith Og bli sterkere i troen. by putting our roots into that which we cannot see. Ved at vi kan feste våre røtter inn i det usynlige. And so he takes the... Du må si fra når det er barnemøte. Du bestemmer. Hvor mye er klokka? Ja. Ok, da er det barnemøte nå. Children's meeting. Okay. Just go ahead. And then he takes away that which is seen Så Jesus tar bort det som er synlig, and that we are experiencing right now og som vi opplever akkurat nå, to give us faith to go into the unseen with him. og gi oss tro til å gå inn i det usynlige. And in John chapter 16, verse 33, Og i Johannes 16, 33, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. dette har jeg sagt dere for at dere skal ha fred i meg. See, I've noticed that these kind of experiences can bring a lot of unrest in Ja. my relationship with Jesus. Jeg har opplevd at slike opplevelser kan gi mye uro i mitt forhold til Jesus. Not only fear of the future, Ikke bare frykt for fremtiden, but a real struggle in my heart of the present. men en virkelig kamp i mitt indre i øyeblikket. Is this really you, Lord? Er dette virkelig deg, Herre? Is this really you leading me into this Er det experience? virkelig du som leder meg inn i dette? And it can cause a lot of unrest and unsettledness and wrestlings in my heart. Og da kan det skape mye uro og bekymring i hjertet. And then Jesus speaks these words to me. Men så taler Jesus disse ordene til meg. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. Dette har jeg sagt dere for at dere skal ha fred i meg, Not in my circumstance, ikke i mine omstendigheter. not in the life I've given you up to this day, Ikke fred i det liv som jeg har hatt i deg frem til nå, but only in me. men liv bare i meg. So now the only way I come to rest in my heart Så den eneste vei som jeg kommer til hvile i mitt hjerte, is by believing in him er ved å stole på ham. and trusting him with my whole heart, Og stole på ham av hele mitt hjerte. that he has brought me intentionally into this experience, At han med hensikt har ført meg inn i denne opplevelsen. and he will shepherd me through it. Og han vil være min hyrde. And it will be better for me Og det vil være bedre for meg. than if he wouldn't bring me to it. Det er bedre for meg enn hvis jeg ikke hadde fått oppleve det. It's like one of the sisters was sharing with me, I think it was yesterday. En av søstrene nevnte for meg i går, tror jeg, These words in Hebrews. disse ordene i hebreerne. I'll need to find it where it's written. 12:27 maybe? Where the Lord shakes everything that can be shaken. Where's it? 12:27. 12:27. Thank you. Yes. And this expression, yet once more, Her står det enda en gang. denotes the removing of those things which can be shaken Dette viser at det som kan rokkes,
as of created things, fordi det hører til det skapte, in order that those things which cannot be shaken may remain. skal skiftes ut for at det som ikke kan rokkes, skal bestå. And the Lord spoke this strong word to my heart in the last year. Så Herren talte dette sterkt i mitt hjerte det siste året. Phil, everything that is created must be shaken. Alt som skapt må bli rokket. Even the things I created. Til og med de tingene som jeg skapte. So that only one thing remains. Slik at bare én ting står tilbake. That thing which is uncreated. Det som ikke skapt. There's only one uncreated being in the world. Det bare et vesen som ikke skapt. That's Jesus. Og det Jesus. The angels were created. Englene var skapte. Heaven was created. Himmelen var skapt. The world was created. Verden var skapt. You and I were created. Du og jeg ble skapt. The only person in the whole universe that was not created is the Lord Jesus Christ. Den eneste person i hele universet som ikke skapt Herren Jesus Kristus. So my faith in him is the only thing that cannot be shaken. Så min tro på ham det eneste som ikke kan bli rokket. And at times the Lord has to shake my life so that all the created things fall off. Og noen ganger så må Gud riste i mitt liv slik at alle disse skapte tingene faller av. Because I find that I begin to put trust in created things around me. For min opplevelse at det så lett å feste min lit til de skapte tingene rundt meg. In this way, that I begin to feel safe there. I begin to get comfort and strength from it. Jeg begynner å få trøst og styrke fra det skapte. And when the created things go, Men når de skapte tingene blir borte, the only hope I have left is my faith in that which I cannot see. så mitt eneste håp som står igjen til det som jeg ikke kan se. The Lord Jesus Christ. Jesus Kristus. And then when I put my faith and trust in him, Og når jeg fester min tro og tillit til ham, I receive his peace. da mottar jeg hans fred. And the troubles of my heart can come to rest. Og mitt urolige hjerte kan falle til ro. And he alone becomes my strong confidence, as David said, my rock and my tower. Og han alene blir min styrke. Han blir min borg, min festning. Peter speaks of this in 1 Peter chapter 4. I 1. Peter 4, That this is exactly how Jesus himself experienced the cross. så leser vi at det akkurat slik også Jesus opplevde korset. In verse 12, he tells us, I vers 12, Beloved, do not be surprised at the fiery ordeal among you, mine kjære, vær ikke forundret over den ildprøven som dere må gjennom, which comes upon you for your testing, som om det hendte dere noe uventet. as though some strange thing were happening to you. But to the degree that you share the sufferings of Christ, Gled dere jo mer dere får del i Kristi lidelser. keep on rejoicing so that also at the revelation of his glory you may rejoice with exultation. Så dere også kan juble av glede når han åpenbarer seg i sin herlighet. If you are reviled for the name of Christ, you are blessed, Salige dere når dere blir spottet for Kristi navns skyld. because the Spirit of glory and of God rests upon For you. Guds ånd, herlighetens ånd, hviler over dere. In verse 19, Og vers 19. therefore let those also who suffer according to the will of God Derfor skal de som lider etter Guds vilje, entrust their souls to a faithful Creator in doing what is right. overgi sin sjel til den trofaste skaperen og gjøre det gode. That kind of trusting your soul to your Creator Dette å overgi din sjel til din skaper is the only thing that brings lasting peace. det eneste som gir varig fred. And then the Lord can fulfill his word in our lives in Isaiah 43. Og da kan Herren oppfylle sitt ord i Jesaja 43. In the past years, we walked through these difficult changes that the Lord was bringing into our lives. I de foregangne år så gikk vi gjennom disse
vanskeligheter og prøver som Gud lot komme. The Lord brought this word strongly to my heart, and I shared it with the brothers and sisters at home. Og Gud ga meg dette ordet som jeg delte med brødrene og søstrene hjemme. In verse 18. I vers 18. Do not call to mind the former things or ponder things of the past. Jesaja 43, 18. Dere skal ikke minnes de første ting, ikke tenke på det som hendte før. Behold, I will do something new. Now it will spring forth. Se, jeg gjør noe nytt. Nå spirer det fram. Will you not be aware of it? Merker dere det ikke? I will even make a roadway in the wilderness. Ja, jeg legger vei i ørkenen. Rivers in the desert. Elver i ødemarken. The beasts of the field will glorify me. Ville dyr skal ære meg. The jackals and the ostriches. Sjakaler og strutser. Really, even the animals are going to notice the difference? Skal til og med dyrene merke forskjellen. Yep, even your animals. Til og med dyrene dine skal merke forskjell. Because I have given waters in the wilderness and rivers in the desert. For jeg gir vann i ørkenen og elver i ødemarken. For this reason. Og hvorfor? To give drink to my chosen people. Så mitt utvalgte folk kan få drikke. The people whom I formed for myself will declare my praise. Mitt folk som jeg har formet skal forkynne min pris. Peter almost got entrapped by this snare. Peter ble nesten fanget i denne fellen. And he probably would have if Jesus wouldn't have prayed for him like he told him. Og han ville nok ha gjort det hvis ikke Jesus hadde bedt for ham. Remember those words where Jesus said to Peter, Peter, Satan has asked to sift you away, but I prayed for you that your faith will remain and not fail. Husker du Jesus sa til Peter at Satan har bedt om å få ta deg bort, men jeg har bedt for deg at troen din ikke skal svikte. Yet walking through this experience right here with Jesus, Men da han gikk gjennom denne opplevelsen med Jesus, Peter's faith almost failed him. da holdt troen nesten på å svikte. And those around him. Og med de rundt ham. He denied Jesus 3 times, denying even that he knew the man. Han fornektet Jesus 3 ganger, til og med nektet at han kjente ham. But one of the Gospels records that when Peter ended up denying him 3 times, the third time, Men en av evangeliene forteller at han hadde fornektet ham 3. gang. as Jesus stood up there on trial, he turned and he looked at him. Da Jesus sto der for domstolen, snudde han seg og så på Peter. Whatever that look was, I believe the words that Jesus had spoken to Peter, I'm praying for you, Peter. That's what he received from Jesus. Jeg vet ikke hvordan det ansiktsuttrykket så ut, men det som jeg tror ble kommunisert var, jeg ber for deg. And so he goes out and he weeps in repentance. Og han går ut og gråter og omvender seg. But then he's lost. He doesn't know what to do. Men så aner han ikke hva han skal gjøre. Jesus is buried, Jesus gravlagt, and he says, I'm going back fishing. og han sa, jeg går tilbake til å fiske. I'm going back to what I know what to do. Jeg går tilbake til det kjente. And many others said, sure, we're going to. Og mange andre sa, det gjør vi også. John and James, Peter, they knew how to be fishermen. Johannes, Jakob, Peter, fiske kunne de. So they just went back to their earthly occupation. Så de gikk tilbake til sitt yrke. Dear brother, sister, this choice, this temptation sets right in front of you and I. Kjære brødre og søstre, denne fristelsen rett foran oss. It's like the world and Satan opens these doors wide open and says, come on back and do this. Det som om Satan og verden slår opp dørene og lokker oss inn. When we go through a spiritual experience like this, as they did with Jesus, Når vi går gjennom åndelige opplevelser slik som dette, slik som de gjorde med Jesus, and Jesus brings a big change into our lives, og Jesus skaper stor endring i vårt liv, I found in my heart, I just wanted to go back fishing. jeg erfarte selv, jeg skulle bare ønske at jeg kunne gå og fiske. Let me just go back to doing construction. I know how to do that. La meg bare drive med min forretning med bygg. Det kan jeg. And give the rest a break. Og bare ta pause fra alt annet. That ministry life that I had with Jesus, that's over. Dette tjenestelivet som jeg hadde med Jesus, det over.
And then as you're out there fishing the first night, Og the så, first day, første dagen når de var der ute og fiske, you can't seem to do anything well. så ser det ikke ut akkurat som det går så bra. They couldn't catch any fish. De fikk ikke en eneste fisk. And then Jesus shows up. Og så kommer Jesus. And he already has fish and a fire going. He's already made breakfast for Og them. han har allerede et bål og stekt fisk til dem. And he asks you, hey, how's it going? Og han spør, hei, hvordan går det med dere? Are you making any profit? Det noe overskudd? Are you catching any fish? Får du noe fisk? No. He No. says, oh, try this. Throw it on the other side of the boat. Men jeg har et forslag. Kast garnet på andre siden av båten. And they catch a huge amount of Og de fish. får en enorm fangst. And John goes, I think it's the Lord, Peter. Og Johannes sier, jeg tror det er Herren. And what I love about Peter, this is what saved him. The little faith that saved him. Og det jeg elsket med Peter, det var det at han hadde denne lille tro som frelste ham. He didn't load up all those fish and start rowing away from Jesus out to the market. Han tok ikke og samlet fisken og dro til oppkjøpsstedet. Because he was so ashamed to face Jesus. Fordi at han skammet seg for å møte Jesus. He didn't even wait on the boat. It says he jumped in the water and he swam to shore. Han ventet ikke engang på båten. Han hoppet i vannet og svømte inn. And he comes up to Jesus. Og han kommer opp til Jesus. And I don't know what all happened in that conversation. Og jeg vet ikke hva som skjedde i den samtalen. But whatever happened changed Peter's life forever. Men det som skjedde var at Peters liv ble forvandlet for alltid. He sat down and had breakfast with Jesus. Han satt og hadde frokost med Jesus. And Jesus said, Peter, do you really love me? Og Jesus sa, Peter, elsker du meg? And these are the words he spoke to me in this very situation. Og det- Phil, do you really love me? Og det samme talte han inn til meg. Do you really? Phil, elsker du meg virkelig? If you love me, feed my lamb. Hvis du elsker meg, fø mine lam. Feed my sheep. Fø mine sauer. Don't worry about all of that, what has been and what isn't now. Just feed my sheep. Ikke tenk på de gamle ting, eller det som ikke lenger finnes. Fø mine lam. And all of a sudden, Peter knew what he had to do. Og i et øyeblikk så visste Peter hva han skulle gjøre. You see, in his prior ministry with Jesus, Peter did no feeding of sheep at all. I hans tidligere tjeneste med Jesus så hadde ikke Peter gitt mat til noen sauer. It was Jesus who did all the breaking of the bread and multiplying it and feeding the people and healing the people. Now, Peter did have one experience where he sent him out and gave him that power. But Peter hadde hatt en opplevelse da Jesus sendte ham ut, men bortsett fra det så var det Jesus som matet og helbredet og så videre. But Jesus was passing the baton to Peter. Men Jesus ga stafettpinnen videre til Peter In a very different way. på en veldig annerledes måte. And Peter received it this time. Og denne gang tok Peter imot det. And the rest is history. Og resten er historien. Peter was the one who preached the gospel to thousands in the beginning of the church. Peter var den som talte de gode nyhetene til tusenvis i kirkens start. I don't believe for a moment that it was because Peter had any selfish ambition as they were there and the people were gathering and asking him, what are you drunk with some new wine? Jeg tror ikke det var selvisk ambisjon som drev Peter. Folkene rundt det var forvirring, og de spurte, har dere drukket vin? I don't believe that Peter sat there among the other 120 people and thought, oh, I'm going to get up there first and I'm going to be the first speaker on the mic. Og jeg tror ikke Peter var drevet av denne lysten til å være først blant de 120 og til å tale. I believe he heard the words of Jesus in his heart. Peter, feed my sheep. Jeg tror han hørte Jesus stemme i sitt hjerte. Fø mine lam. Feed my lambs. Fø mine sauer. Do you really love me, Peter? Elsker du meg virkelig, Peter? Then just feed my sheep. Da gi dem mat. And Peter immediately, when he heard that voice, obeyed. Og Peter, når han hørte den stemmen, var lydig. And that's why the Spirit of God used him mightily. Og derfor brukte Guds ånd ham kraftig. Not because he was a perfect man and had a perfect record, Ikke fordi han var fullkommen eller hadde et rent rulleblad,
He recognized his utter failure in his humanity. Han forstod at han var et elendig menneske. But he had made this transition from the real physical presence of Jesus Men han to hadde, trusting in his word. men han hadde gått gjennom denne forvandling fra å forholde seg til Jesus i en kropp til å stole på hans ord. Instead of following him physically in that which he could see and just saying, I'm going to go die with him, I stedet for å følge ham fysisk i det han kunne se og si, jeg vil dø med ham, his faith now was in that which he couldn't see, så var troen hans nå i det han ikke kunne se, but in the words that he heard from Christ. men i ordene som han hørte fra Kristus, And he obeyed. og han var lydig. And the Lord's church was built. Og slik ble menigheten bygget. It's the same with us, dear brother, sister. Slik det også for oss. And I just want to encourage you with these words. Jeg vil bare oppmuntre dere med disse ordene. Do not let your heart be troubled. Ikke la deres hjerte bli grepet av angst. In this world, we're going to have a lot of trouble. I denne verden kommer vi til å ha mye prøver. You believe in God, Dere tror på Gud, believe also in Jesus. tro også på Jesus. Even if your heart is fearful and you're shocked and amazed as he walks you into this experience. Selv om hjertene deres fryktfulle, selv om dere blir sjokkert av det dere møter And i in, disse opplevelsene. and in walking through that experience, you have utter and complete failure. Og også når du opplever nederlag i disse situasjonene. Come to Jesus again. Kom til Jesus igjen. In repentance and in quietness of heart, like Peter did. In repentance and in quietness, with a quiet heart, Ja, submissive heart. og omvend deg og kom inn for Gud med et rolig hjerte og underordnet. Trust in his love for you. Stol på hans kjærlighet til deg. And don't make him any crazy promises. Og ikke gi ham noen ville løfter. Just be honest. Bare vær ærlig. Lord, you know I love you. Si, Herre, du vet at jeg elsker deg. As I understand, and I don't know Greek, but as I understand the Greek words, when Jesus asked Peter if he loved him, Når Jesus spurte Peter om han elsket ham, he used two different Greek words in those three questions. brukte han to forskjellige greske ord i de tre spørsmålene. The first time he asked him, Peter, do you love me? He was asking with the word agape love, meaning, will you lay down your life for me, Peter? Første gang Jesus spurte, vil du elske meg med agape-kjærlighet? Vil du legge ned ditt liv for meg? Peter answers him with another word, Lord, you know I filial love you. Da svarer Peter med et annet ord. Ja, Jesus, du vet at jeg filio elsker deg. Meaning, Lord, you know I have affection for you. I love you. I feel love for you. Det betyr at jeg føler kjærlighet til deg. And Jesus asks him again, Peter, do you filial love me? Og Jesus spurte ham igjen, Peter, liker du meg virkelig? So he comes right down on his level and asks him, is that true? You actually have feelings for me, Peter? Så Jesus kommer ned på hans plan og spør, ja, det virkelig slik at du har følelser for meg? And Peter says, Lord, it's true. Og Peter sier, ja, det sant. Feed my sheep. Fø mine lam. He doesn't condemn him for not having this zeal that he had before the cross, saying, I'll lay down. Yes, Lord, I agape love you. Jesus fordømmer han ikke, selv om Peter nå ikke har denne samme nidkjærheten som han hadde før, og uttrykte før når han sa, jeg vil dø med deg. He takes his honest answer Jesus tar Peters ærlige svar and gives him a work to do, og gir ham et arbeid. a way forward in this new life. En vei videre i dette nye livet. And Peter follows. Og Peter følger etter. Because Peter doesn't have to follow now with any high ambitions which he's afraid he'll fail in. Og nå kan Peter tjene fri fra disse høye ambisjonene som han har i frykt for at han ikke skal oppnå. Jesus acknowledges his honesty and exactly who he is. Og Jesus setter pris på at Peter ærlig om situasjonen. And he says, it's okay, Peter. Og han sier det ok.
One day you'll lay down your life for me. En dag kommer du til å legge ned livet ditt. But right now, just feed my sheep and Men follow me. nå, fø mine lam. And these are the words that Jesus speaks to every one of us. Og det ordene som Jesus taler til hver av oss. They're incredibly encouraging words. Det utrolig oppmuntrende ord. Because now we don't have to say, oh, like Romans 10 says, oh, who will bring down the word from heaven to me? For nå trenger vi ikke å si, som det står i Romerne 10, hvem vil gå opp til himmelen for å hente det ned til meg? The word is near you, even in your heart. Ordet deg nær, i ditt hjerte, til og med i ditt hjerte. The faith in which you have, Troen som du har, follow Christ with it. bruk den til å følge Jesus. May the Lord bless you. Må Gud velsigne dere. Thank you again for Takk having igjen. us here. Thank you again for having us Ja, come. takk igjen for at vi kunne være her. It was a very rich and needful experience. Det var en veldig for us. rik og nødvendig opplevelse for oss. And the Lord has used you to strengthen us and do this very work that I'm sharing with you in my heart in a fresh way this week. Og Herren har brukt det som jeg nå taler om, til å gjøre det levende, det som jeg akkurat nå har talt om, på en ny måte denne uken. Yeah, thanks. Takk.